Ja, så har jeg fått det som de visst nok kaller tårnkontoret. Det er ikke tårn, men det er veldig fin utsikt. Og, ja. Ja. En lite snitt av sletto og hav der ute også, så det er jeg veldig fornøyd med. Det var vel Gunnar Johan Løvik satt vel her? Og... Ja, Gunnar Johan har satt her, og en del andre har satt her, så det er, nei, det er veldig fint å få med deg liv i byen og i hele tatt, så det er veldig kjekt. Og ikke minst å være på festiviteten. Og så strenge på det nye kortet ditt her. Ja, det var liksom litt sånn, ja, jeg må kanskje prøve å se seriøs ut, jeg vet ikke, det hører med en sånn direktørstilling, jeg vet ikke, så det, nei, her, ja. Så, men kort på plass, data på plass, alt det som det skal være, så da kan jeg begynne å jobbe. Jeg er en av de fine tingene med kontoret, å være på et kulturhus. Så jeg lærte en sånn liten sånn hemmelig bakdør i dag, og det kan man gå inn her og se. Skal vi se. Her har jeg ikke gått inn før. Hvis du lurer på å høre lyder innan til scenen, så kan du altså snikke deg ut fra kontoret inn her, og stå her og betrakte hva som skjer på scenen. Få med deg hvis det er band eller noe sånt, så her går det an å snike litt for deg som er på festiviteten. Da. Så dette er en sånn god bieffekt av å være her på huset. Altså. Ja, skikkelig behind the scenes. Ja, veldig. Ja, det er jo ikke alle som kan skryte av at jeg har bar på jobben da, men det har vi jo faktisk her i festiviteten. Men du, nå når du blir sjef for både kulturen og idretten og frivilligheten, du skal ha kontor da altså i kulturens høyborg? Ja, men jeg har jo en bærbar data, og jeg kommer nok til å springe veldig mye rundt omkring. Så det er i hvert fall hjembasen min, hvor jeg kan sette meg ned når jeg må ha møter og sånn, men jeg kommer nok til å være mye rundt omkring og ferte. Og det er jeg jo vant med i de stillingene jeg har hatt nå. Apropos stillingene, du søkte på denne stillingen for 6 år siden nå. Hvor tilfredsstillende er det å endelig få den? Jo, jeg har jo vært veldig motivert for å jobbe med dette. Og jeg har jobbet med kulturlivet i veldig lenge nå. Så dette er jo et engasjement som ikke forsvinner. Så da er det jo kjekt å få lov til å jobbe med det. Jan Sverre. Simon. Ja. Så det her, jeg har vært mye her da. For Silla-Jersen har jo styrmøter her, og Filmfestivalen har jo styrmøter her. Og ja, så det her har jeg kjent meg om med. Nå skal jeg vise deg noe deilig her, og det er ingen e-poster. Så det er jo helt tom inbox? Ja, det er jo sånn første dag på jobben, sikkerhetstegnet, du har helt blankt, null, ingenting. Er ikke det deilig, Ola? Ja, det er rett for å sende mail til meg selv, for jeg får litt panikk av at ingenting der. Ja. Du, nå er du altså blitt kommunaldirektør for kultur, idrett og frivillighet. De fleste vil kanskje forbinde deg med kulturen først og fremst, eller tar jeg feil da? Ja, de tar jo litt feil egentlig, for det er frivilligheten jeg har født og oppvokst i. Så jeg er fra KFK-K5 og fra Metodistkirke og fra masse andre frivillige ting da. Og jiu-jitsu, så jeg var med i og andre ting. Så det er frivilligheten som egentlig er i kjernen og der jeg har født og oppvokst. Ja, og så jiu-jitsu ja, innen idretten da. Ja, ja, det var det. Så jeg hadde en god porsjon med jiu-jitsu i ungdommen. Så det var det jeg gjorde, ikke fotball. Så en skal ikke yppe seg på deg på indre kai, altså? Det kan en, men en finner meg kanskje ikke på indre kai. Prøver å unngå å være der hvor det yppes. Det er ikke feil å ha denne her verandaen her, Simon, rett ut forbi kontoret? Nei, det er deilig å i hvert fall få kjenne litt på solo. Iblant har jeg jo ikke utkjent med det her på Haugalandet, så det... Det kan du stille deg på 17. mai, vet du, og vinke. Ja, eller i hvert fall betrakta toget. Jeg vet ikke om det er så mange som har vinket opp her. Du, de aller fleste, eller i hvert fall voldsomt mange, kjenner deg helst fra politikken og Arbeiderpartiet. Mm. Nå har du trappet ned den virksomheten fullstendig. Mm. Har det vært en vemodig prosess? Ja, jeg var egentlig klar for å ta en ny runde og gå 16 år i politikken. Så jeg var motivert for å være med på kammer videre. Så det er jo klart du kjenner litt på det når du går ut derfra. Sånn, du har jo nettverket der, og du har jo engasjement. Fremdeles ligger han der. Det løy med dem. Men det var vel helt umulig å kombinere, kanskje? Ja, så det er jo noen som prøver det, men jeg synes når jeg skal ha den rollen som er nå, hvor jeg skal forholde meg og gjennomføre den politikken som uansett hva partiet er fra, så er det veldig ryddig at den legger fra seg de politiske vervene. Jeg leste et intervju med deg i Karmøynytt for et par dager siden, Simon, hvor du fortalte litt åpent om deg selv. Og du sier at du oppfatter deg selv som en introvert type. Hvordan blir det da i en såpass utadvendte stilling som dette? Ja, nei, altså der jeg finner energi og der jeg trives best, det er jo når jeg sitter for meg selv gjerne og tegner og jobber med de tingene der. Så jeg har egentlig måttet lære meg opp til å fungere i det offentlige og liksom være den som fronter saker da. Så
men det är inte där jag hämtar energi för att säga sånt, så det, men det går fint alltså. Jag har 12 års träning nu. Var det sånt att det var din tant av dig eller ett eller annat, så var liksom småbekymrad för dig i ungdomen? Ja, det var det svigerinnan mig som har fortalt det nå senare tid att de var lite nervösa för när de kom hem och de satt hemma på lördagskvällen och satt och tänkte och lagt mat till mamma och sånt, så tänkte de att ja, detta kommer att bli utfordrande, men det var tensing som blev räddningen min där. Då lärde mig upp i att knäcka alla i sociala koderna och komma med gud i helgen. Du, jag tänkte att jag skulle köra en liten quiz på dig i slutet och checka om du har peiling på fagfältet ditt. Skapar det angst eller? Ja, det skapar angst. Ska vi se. Du ska ju bland annat ta grepe om idrotten i Haugesund då. Kim var det Vard mötte i cupfinalen i 1975? Nej, ingen chans. Jag blev född i 1978, så jag bara undskyld med det. Nej, fotboll är ett väldigt svagt fält att kunna mycket om, alltså, så det där kan jag knappt nog någonting när det kommer till fotboll. Du, det var Bodø Glimt i 1975. De tapte 2-0. Vet ikke hvem som var kaptein forresten. Kanskje en mann som du kom til å ha litt med å gjøre i Haugesund-regionens... Nei, det vet jeg. Egil Sævareide. Var han det? Ja. Ja, se det her. Kan han spille fotball altså? Han kunne i alle fall. Kim var Haugars motstander i cupfinalen i 1979. De tapte 2-1. Jeg tror man kan konkludere med at alle som fotballspørsmål du stiller spørsmål om kommer jeg til å streve med. Så, vi skal til motsatt siden av Boknafjorden, erkefienden. Og var det altså Viking? Det var Viking. Top 2-1 altså. Ja, strange folk. Det, ja. Nå sitter vi i festiviteten. Hvor tid brant festiviteten? Nå ble vel dette bygd i 86. Det betyr vel at da man har brunnet noen, nå må jeg resonere meg, noen år før det, som det har vært sånn 2-83, hvis jeg tenker... Den begynnelse på 80-tallet, det må ha brunnet. Den, Festiviteten brant natt til 17. mai 1981. 1981, ja. Ja. Det er så nærmere at vi må gå til den. Ja, men da brukte de altså 5 år på å få det opp igjen. Men jeg hørte også ryktet om at det krevte ganske mye energi for å få reve ned fasadene på den gamle festiviteten. Så når de begynte med det, så tenkte de at kanskje den bare skulle ha bygd opp igjen, den gamle. Ja, kanskje. Litt musikk. Hva heter Vamp sin tredje plateutgivelse? Godmorgen søster kom i 1993, Horisonter i 1994, og så kom det en ganske kjente platetittel i 1996. 96, det vet jeg ikke. Det var ikke da en annen sol. Norges glass... Var det? Ja, 13 humler. 13 humler, ja. Ja, for denne annen sol var den kom etter der da. Så du har peiling på Vamp? Vamp liker jeg veldig godt. Jeg synes de har knekt en kode som er veldig fin, altså, med klanger og tekster. Du er kommunaldirektør for kultur, idrett og frivillighet. Hvor mange frivillige organisasjoner er det i Haugesund? Åh, det er veldig mange. Det leste jeg en gang. Vi har... Nei, jeg har ikke oversikten over antallet. Det har jeg ikke. Faktisk. Ja, vet du hva? Der har jeg ikke gjort god research. Jeg vet ikke selv, men det er en av vanskelig å tallfeste det. Ja, og så er jo frivilligheten både i kultur og idrett og frivilligheten som står selv. Jeg tror vi er oppe i 15 000 medlemskap innenfor idrett. Så det er store tall. Ja, litt av et ansvar du har. Til slutt, hva heter den engelske stand-up-komikeren som var her forrige helg? Og den har jeg lest liksom 40 ganger i media og bare glemmer det ut for hver gang. Han var ikke kjent det fra deg fra før, altså? Nei, stand-up følger jeg dessverre ikke så mye med på. Så. Og hvis jeg da sier Jimmy Carr? Ja, det er helt sikkert. Jeg så masse sosiale media-feed ifra denne, og det så ut som folk hadde det veldig gøy, og at han var relativt kontroversiell, så det var bra. Ja, vi ønsker Torvstad-buen Simon Nesse lykke til i den nye jobben. Apropos Jimmy Carr, som vi snakket om avslutningsvis, her showet til denne her stand-up-komikeren, var du på, Sveinung? Hva synes du? Ja, det var hysterisk morsomt og veldig mye flau humor. Det var ganske grovt, var det ikke det? Jo, det er jo hans varemerke. Han blir grovere og grovere, så han driver med filth, så han sier. Men han gjør det til en kunstform, så nei, jeg har ikke ledd så mye på år. Du hadde billett, du, sa du, Tove. Hadde billett, men prioriterte datteren min i Oslo. Så det er viktigere det. Sånn er det. Jeg må først vise dere en tweet her, så Jimmy Carr skrev da han var i Haugesund. Hvis dere ser her, har han passert seg, eller en slags figur av han selv, på siden av Marilyn-statuen. I'm in Haugesund, birthplace of Marilyn Monroe's dad.
If your city has a weaker claim to fame, let me know. Fantastisk. Ja, stemmer det ikke, Leif, at han tysklerbuen faren til Merlin, eller? Det stemmer sikkert. Noe må man ha for å komme på det internasjonale kartet, så det, jeg synes det er bra, jeg, altså. Ja, absolutt.